Da skal vi vise at denne uken så ble Marinejegerkommandoen en del av terrorberedskapen i Norge. Soldatene skal være klare til å hjelpe politiet på kort varsel, døgnet rundt i hele landet. De er blant de beste vi har. For marinejegerne øver slik som dette, dag etter dag etter dag. Soldatene er mye brukt på spesialoppdrag i utlandet. Men fra torsdag av blir marinejegerkommandoen en del av terrorberedskapen her hjemme. Beredskapen blir styrket både når det gjelder støtte til politiet og selvfølgelig også for Forsvarets egen beredskap. Fordi at marinejegerkommandoen sammen med Forsvarets spesialkommando kan være raskt ute dersom noe skjer. Base på Håkonsvern i vest og Ramsund i nord. Herifra skal de bistå politiet over hele landet. Men særskilt langs kysten blir den ekstra beredskapen verdsett. Det er jo nyttig i den forstand at Forsvaret får bedre kapasitet og bedre muligheter til å gi oss bistand i tilfelle en terroraksjon eller andre situasjoner der vi trenger håndhevelsesbistand. Forsvaret, legg deg ned! Legg deg ned! En terrorist blir pågripen. Det hjelper deg bare. Historia har lært oss at det de øver på her kan bli virkelig. Da vet disse soldatene nøyaktig hva de skal gjøre, så lenge de blir kontaktet i tide.